Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget i hjertet mitt. Odd FanTV, Øyvind. Avslutte med seier mot Stabæk. God følelse alt i alt etter en ganske beksvart høst. Ja, det er nok det viktigste, ja. At du får en god følelse inn gjennom preseason og sånn også. Så det var jo bra i perioder, og så var det litt tilbake til det det har vært. Men som du sier, alt i alt så var det veldig greit å ta med seg den inn i vinterpausen. Mm. Ja. Du tenker om sesongen som helhet, da blir nummer 13 et stykke bak nummer 12 på tabellen, er også trygg i forhold til kvaliken, men det er jo langt unna der Odd skal være. Ja, det er ikke noe tvil om det. Det har sikkert sviktet på flere områder, både sikkert i ledelsen, også på banen. Men jeg helt sikker på det at nå vil Oddrane ta, jeg tenker ikke på akkurat Oddrane supporterne, men jeg tenker på ledelsen og den gjengen vil nok snu hver eneste stein. Og at det kommer sterkere tilbake igjen til 2022, det er jeg helt overbevist om. Mm. Bekymret for at Sander Svensson har spilt sin siste kamp? Ja, har han egentlig spilt sin siste kamp? Det var jo en liten sånn der hint fra speaker, synes jeg, akkurat før kampen, at det er ikke sikkert alle er her for siste gang, av de 3-4 som fikk blomster. Så vi kan jo vente og se, kanskje det blir en julegave. Det må være en julegave-tilfelle. Har du, altså, er det mulig å få optimismen tilbake da, før april eller når det er neste sesong starter etter en sesongen her? Ja, det blir jo ofte mange det, også vårt supporter, og kanskje spre litt positivitet igjen. Det blir liksom litt for mye negativt overalt, synes jeg. Så kanskje vi som står litt på utsatt, kanskje vi skal prate Odd opp og ikke bare ned. Det tror jeg kanskje kan være en grei måte å starte på der. Mm. Ja. Sander Svensson og Konrad Wallum kåret til årets spiller og årets unge spiller av Oddrane, som du nevnte. Er du enig i det? Ja, jeg synes Sander Svensson, han hadde en periode som var veldig god, i all høyeste grad. Har vi kanskje vært litt på de jamme nå i det siste, men har ikke noen sterke meninger, hverken for eller mot det. Nå. Årets spiller, hvis du skulle valgt, er det Sander også? Eller er det bare Kenga etter å ha spilt bare 10-11 kamper? Ja da, du sier noe hvis det akkurat det å stille mål, det er jo veldig viktig i fotball, det har vi jo sett. Men det er klart, Sander Svensson har vært spesielt, som sagt, i perioder litt tidligere i høst, og var han veldig god. Så det er helt i orden for meg, for å si det sånn. Du skulle velge deg en Odd-gave til jul, det er en nyhet eller noe som skjer rundt Odd, hva ville det vært da? Ja, da kunne jeg jo kanskje tenkt meg at Bakenga kom tilbake, eller Børven for eksempel. Noen der fremme som kan være garantist for en 10-15 mål. Mm. Ja, absolutt. Okay. Mm. Takk skal du ha. God jul. God jul til deg også. Supert.